Hallo YouTube, mitt navn Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag det en liten gjestekommentar med glad å snakke norsk, så dere får gå og sjekke ut han. Så ha det bra, kos dere! Hei dem og gens, hvordan går det? Glad å snakke norsk, tusen takk for å se på. I dag spiller jeg på Barfar sin kanal. Så hvis noen vet hvem glad å snakke norsk og liksom ikke skjønner hvorfor han her, så er det fordi jeg lager en gjestevideo på Barfar sin kanal. Tror jeg har sagt Barfar sin kanal per gang nå. Men uansett, i dag spiller jeg på MyPlex med live commentary. Jeg tror faktisk jeg ikke har gjort det på min privat, på min egen kanal noen gang. Lagde en MyPlex live commentary video. Jeg tror faktisk jeg har laget speedup av det en, to ganger. Ja, men uansett, det du kommer til å se på kanalen min er for det meste Minecraft, you know. Of course. Åh, jeg eide deg, du hadde ikke en ting. Nei, det var, jeg eide han ikke i det hele tatt. Men uansett, jeg, på kanalen din, kommer til å se Minecraft. Of course. Fordi, hvem spiller ikke Minecraft? Hvem har ikke Minecraft? Hvem liker ikke Minecraft? Det er mange som ikke liker Minecraft, men for det meste har ikke de spilt Minecraft, så de har liksom ikke en grunn til å hate det. Og de som hater det er fordi de ikke er flinke, da. Det er i hvert fall sånn jeg har forstått det. Sånn jeg har fått med meg. Jo, som dere ser her i inventaren min, det er hunden min. Jeg har da... eller jeg har ordnet resource packen og redigert litt. Oh nei! Deep freeze! I'm running. Så ja. Det som kommer til å bestå på kanalen min er for mest gaming. Jeg kommer til å lage et par vloggvideoer og sånt. Jeg har tre kanaler sammenlagt, men jeg bruker bare mest glad å snakke norsk. Så det er den jeg vil lage neste video for. Jeg har drivet på siden 2014, 1. mai. 1. mai, ja. Ja, det var 1. mai. Ja, jeg mener det var 1. mai. 1. mai. I 2014. Jeg har hatt kanaler i start en gang, tror jeg. Så det er derfor ikke jeg har videoer på kanalen fra 1. mai. Ja. Hva mer kan jeg si om kanalen min? Jeg liker å lage villager-lyder. Det er morsomt, ok? You know what? Jeg er veldig random. Så jeg kan rope ut veldig mye rare ting som egentlig ikke betyr så veldig mye. For eksempel når folk sier stikk, stikk, løp, stikk. Ikke sant? Og da bare sånn, så kommer jeg ut på det, men jeg har ikke stikk. Liksom, det gir liksom ikke mening. Men ja, you get it, I hope. Og sånn synes jeg er veldig random, og jeg gir ofte ikke noe mening i det hele tatt. Jeg bare sier ting. Folk holder ofte følelsene sine veldig inni seg, men når jeg filmer så er jeg sånn, nei, nei, Flemming, ikke dø, nei, nei, så blir jeg liksom veldig sånn, jeg er liksom så veldig inn i gameplayet mitt da, hvis du skjønner. Boom, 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 oh, han fyren livet, har du noe, Fikk jeg vanlige arrows, får jeg Fletcher's arrowene mine igjen? Får til hvis ikke det. Fletcher's arrows, for dere som ikke vet, det er sånne der spesielle piler som du får i et kit, da. Så det er jo nice, vet du. Det er nice, det er jævlig nice. Og hva mer kan jeg si? Kanalen min, bestemmer meg som Minecraft. Jeg har tenkt å begynne med flere spill etter hvert. Flere spill enn Minecraft. Oh my god, men etter hvert, ikke med en gang, jeg har drømmet et par spill sånn innimellom, men ikke store skritt liksom. Minecraft er fortsatt enda ganske høyt oppe på toppen av gameplays som jeg liker å spille, så derfor spiller jeg en del av det. Så sånn sett så mener jeg at YouTube er et sted der du skal more deg og bare spille sånne ting som du liker å spille, og du skal liksom ikke spille ting som folk tvinger deg til å spille. Og jeg sier også, og spør ofte videoene mine, hva abonnentene vil se på kanalen.
Og det betyr ikke at jeg da mener ok, jeg bryr meg bare om deres tanker. Jeg skal ikke bry meg om hva jeg vil spille. Men da sier jeg spill og videoer som går helt greit for meg å filme. Og så filmer jeg da dem. Fordi det spiller ikke noe stor rolle for meg hvilken av dem jeg spiller. Så ikke et name tag? Jo, det gjorde jeg. Åh, ja. Nå skal vi ta. Og forresten, jeg har ikke sånn sensur på kanalen min. Jeg har ikke sånn, nei, du kan ikke si det, du kan ikke si det. Jeg kommer sånn, I fucking running busy, running busy, running busy, oh. Eide han. Han der ble faktisk veldig eid, sånn seriøst. Hvis ingen vet hva eie er, så er det som at du er veldig mye bedre enn dem. Hitta meg en gang i det hele tatt, sånn seriøst. Jeg lurer. Fikk han ett hit på meg? Eller fikk han ikke noe hit i det hele tatt? Det er faktisk et veldig godt spørsmål, for jeg begynner å lure det sånn seriøst. I så fall var jeg veldig flink. Så flink pleier ikke jeg å være, ass. Jeg føler at jeg pleier å være veldig noob. Nubi! Ja, ikke den beste PC-en. Bare sånn vet jeg. I det siste har Fraps, sånn som jeg pleier å filme med Bengals opp. Så jeg bruker HDPVR. Så kvaliteten, den sørger jeg alltid for, den skal prøver jeg alltid sørge for at den er på topp. Redigeringsprogrammet har sørget for at jeg da ikke har alt vært på topp, og det beklager jeg. Så det finnes videoer på kanalen min med liksom sånn lavere enn sånn her som 360p. Og det beklager jeg, for 360p er egentlig ganske elendig. Diamond Sword, damn, han fyren der har Diamond Sword. Hvor er det akkurat vekk herfra? Ok, vi trenger å drepe en til, så kan vi ta slash DM, så blir det DM. Han fyren tar så lute støffet mitt, tror jeg. Ja. Hei du, hei du. Hei du, hei du, oi. Unnskyld, det var, jeg slo deg med et feiltakelse. Det var ikke med vilje, jeg lover. Vi har jo Irons, det er Diamond Bootsen din, ja. Der ja. Der ja, har vi noen bedre ting da? Nei. Ja, men kan ikke vi ta sånn slush? Jo, Indy, jeg starter en ny match, ok. Men let's, oh my god. Er det meg mot den personen der? Kom igjen. Kom igjen! What? Han løp jo før det var null. Oh, ja, uansett, tusen takk for det super, folkens. Det var alt for nå. Legg gjerne en like og abonner på kanalen. Og gå gjerne og sjekk ut kanalen min, Glade Snakker Norsk. Og ja, 345 abonnenter akkurat nå, men jeg vet ikke når, bare for å legge ut denne videoen her. Men det var alt for nå. Tusen takk for det super. Hallo!